Ja, nå kom jo vi i går da. Det ble ikke noe mer filming i går, for da følte jeg at jeg hadde mer enn opp med å få etablert campen. Men vi fant nå en avsidesliggende vei som egentlig så ut som ingen verdens ting, men jeg valgte nå å ta av der for morskyld å se. Og det var jo innertier på første forsøk, for da fant vi altså veien nedover mot Femund. Som var godt skjult for de fleste, regner jeg med. Men jeg tok meg nå nedover her med bil og vogn, og det var jo helt maks. Har hele området her helt for oss selv, og vi bare nyter stillheten og freden. Det her er ikke for hvem som helst å kjøre ned her. Jeg vet ikke om dere kan se det ordentlig på filmen, men det er rimelig mye humper og dumper og stener og diverse. Så da må vi kjøre med huet. Så skal vi se, nå kommer vi nedover imot vannet her nå. Åpner det seg opp. Høyre mellom den turene her. Vi ser det har vært folk her før. Det er mest teltfolk som har vært her. Og der borte står herligheten. Det er vel noe av den beste investeringen jeg har gjort i forhold til det å kunne føle at den er fri til å finne seg sånne plasser som det her. Den er høy og veldig ruller lett og fint gjennom terrenget, og det er helt maks, altså. Nå skal jeg snu her. Jeg skal rygge inn opp sånn at hundrelsen er kommet på. Og her ser dere da fjellet i all sin prakt. Så får vi se om vi kommer tilbake igjen når fiskestangen skal prøves, og prøve fiskestangen i kveld. Jeg har prøvd noen fast, men jeg er vist litt stille akkurat nå. Jeg snakket med noen andre fiskere, eller jeg har ikke akkurat så veldig mye fisk å få for øyeblikket, men det kan jo fort snu seg. Vi får prøve igjen i kveld. Vi prekes.